klokka i dag. Da har vi tatt som i går, onsdag som er nye. Og siste var pest. Da akser litt i denne smøle vår. Hei, siste rute, siste rappe, unna i oss. Sammen igjen, siste rute er skjøk. Da har vi sagt om han tar det. Vi skal bygge sammen i dette teknikker. Nei, sams. Nei, sitt fra oppe. Sitt hos deg. Da. Sitt fra pers. Ja, sitt fra pers. Nå har jeg bare power igjen. Her er det sånn.